Den norske befolkningen blir stadig eldre, og for å pleie oss tar vi inn stadig flere arbeidsinnvandrere. Men er dette egentlig en bærekraftig politikk? Burde vi heller arbeide hardere selve? Se på dette. Norge var en gang en ung og vital nasjon. Men nå blir vi stadig eldre. Og for at vi skal få vår velfortjente pleie, trenger vi arbeidskraft. Dette er Holger Olsen. Han er sykehjemsbestyrer på Stovner i Oslo. Her er Tayebe fra Iran. Randy fra Filippinene. Nadia fra Marokko. Anna fra Vietnam. Viktor fra Ungarn. Pakistan. Filippinene. Den Dominikanske republikk. Alt i alt på huset så har vi faktisk 33 nasjonaliteter. Uten disse ansatte med ikke etnisk bakgrunn hadde ikke vi kunnet dreve sykehjemmet. Vi blir stadig færre hender som kan ta seg av de eldre, som blir stadig flere, så jeg tror det er nødvendig med arbeidsinnvandring. Arbeidsinnvandring til Norge har bidratt til å gjøre Norge til et rikere land, både økonomisk og kulturelt. Uten den arbeidsinnvandringen hadde Norge vært et fattig land og hatt mindre evne til å finansiere velferdsordninger. Siden 2004 har Norge tatt imot minst 140 000 arbeidsinnvandrere fra ulike EØS-land. Men i vår kom nyheter ingen hadde forventet. En SSB-rapport konkluderte med at arbeidsinnvandring ikke lønner seg for Norge på sikt. Hvis vi nå bruker arbeidsinnvandring for å dekke opp vårt kortsiktige arbeidskraftbehov, så risikerer vi en større smell på et senere tidspunkt. Når de blir eldre, så de vil også etter hvert ha behov for sin del av velferdsgodene, og dermed så blir de mindre lønnsomme på lengre sikt. Problemet er også at mange arbeidsinnvandrere etter hvert slutter å arbeide. I 2006 arbeidet 82% av polakkene i Oslo. 4 år senere var det samme tallet 57%. Det betyr at vi hverken løser aldringsproblemet, og vi blir i tillegg litt flere som skal dele på oljeformuen. Arbeidsinnvandrere skaffer Norge altså et dobbelt problem. Vi får flere på uføretrygd, og vi får flere eldre. Vi forsterker altså det problemet vi forsøker å løse. Det stemmer. Gratulerer. Da er det første mann ut, og det var deg, Edith, som er helt ny da. Men spørsmålet er, trenger vi egentlig så mange for å take seg av de eldre? I Norge har vi i snitt over 4 tilsette per 10. nordmann over 80 år. I Finland greide jeg seg med godt under halvparten. Hvorfor er vi så mye mindre effektive enn finnene? Hovedgrunnen er den norske regelen som sier at de tilsette bare kan jobbe hver tredje helg. Er det på grunn av turnusordninger at du må ha så mange ansatte? Det er turnusordninger, ja, for å få dekket helgen og vikarer med sykefravær. De jobber bare hver tredje helg, altså her oppe. De jobber kun hver tredje helg, ja. Dette fører til mange deltidsstillinger. I Finland er bare 10% i eldreomsorgen deltidsansatte, mens i Norge er tallet hele 73%. Og mange deltidsstillinger betyr mange ansatte. Det er klart at i helsesektoren så er omfanget av deltid blitt så stort at det gjør det vanskelig å få nok arbeidskraft. Og arbeidskraften må vi derfor hente fra utlandet. Men finnes det andre løsninger? Den beste løsningen er selvfølgelig å sørge for at de som er i denne sektoren jobber mer, mindre uføregrad og høyere stillingsprosenter. Det vil være en bedre og billigere løsning for det norske samfunnet. Ja, ved jobb annen hver helg så vil behovet for antall nødvendigvis gå ned. Hvis vi vet at det går an å gjøre noe med det, hvorfor har det ikke blitt gjort noe med det for lenge siden? Årsaken til at det ikke har skjedd noen endringer er jo at da vil man jo frata mange arbeidstakere et viktig gode, nemlig at de bare jobber hver tredje helg. Og det har man da ikke vært villig til i helsesektoren. Så hva gjør vi nå? Tek imot enda flere innvandrere for å få enda mer fritid? Eller må vi begynne som finnene? Arbeide hardere!